Ok, nå det 10. februar. Det onsdag. Jeg har gjort litt greier med sminka mi i dag. Og jeg skal inn til Oslo i dag fordi at jeg skal til Vella Professionals i morgen. Eller Vella frisør. Og fikse håret mitt. Så jeg gleder meg skikkelig. Og nå får dere se hva jeg går for også. Kanskje jeg får være for noen. Kanskje folk blir sånn, ah herregud, var ikke verre. Eller kanskje er folk sånn, this is cute. Jeg skal dra sove hos Camilla, venninna mi. Og så i morgen klokka 10 så skal jeg ned and do magic with my hair. Okay? Så nå skal jeg egentlig bare pakke tingene mine og gjøre alt ferdig. Og så skal vi dra ned. I love my makeup today though. Ok, men da ses vi egentlig i morgen, tenker jeg. For det ikke så mye spennende som skjer i dag, bortsett fra at jeg skal til Camilla. Hun og jeg kommer til å snakke masse shit, så det kan ikke dere høre på. Jeg har ikke sett hun på mange måneder, så det blir deilig å se hun igjen. Faen, så bra man kan føle seg med litt sminke, liksom. Litt mye sminke, liksom. Ok, så nå sitter jeg utenfor Vella. Det i dag jeg skal til frisør. Så jeg venter bare på Misha fra Splay altså, for å finne ut hvor faen jeg kan stå parkert den. Jeg må sikkert flytte meg nå, for nå skal noen ut, tenker jeg. Ja, ikke sant? Men jeg skal i hvert fall fikse hår i dag, og det blir veldig spennende. Jeg skal gjøre noe nytt, sånn dere kommer til å se, og det blir spennende. I hvert fall, jeg her. Jeg prøvde å lage en sånn neongrønn liner, men det funket jævlig dårlig, kan du si. Det synes ikke. Det ser bare rart ut. Gled meg, nå skal jeg ta på meg litt leppeprodukter, og så, ja. Nå er jeg en skikkelig TikTok-jente. TikTok-håret. Snakk med økonomen. Med økonomen! Super med økonomen! Nydelig sangstemme i bakgrunnen. Du er en fågel på deg! Du døder, fågel! Det den du sikta til, eller? Ja. Fy faen, det bra video. Vi tittar, fågel. Kom ut, kom in. Kom och titta. Sånn det. Personlig assistent med i dag, så leid inn for dagen. Det sånn jeg snakket om på Instagram. De lager sånne krøller. Wow. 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 Wow.
this me? Is this me? Nei, nå har jeg kommet hjem fra Oslo. Klokka er nå snart 10. Jeg har akkurat trykt i meg litt pasta, for at jeg har ikke fått rukket å spise etter at jeg var ferdig. Jeg måtte kjøre hjem til Tønsberg. Og så, altså, jeg har brukt hele, eller vi, jeg og Laila, og Misha også, som var med på døren hele dagen og hatt meg med selskap. Jeg har jo holdt på sin klokka 10 i dag, og vi var vel ferdig som 7. Yes, så... Beauty takes time. Åh, det er så deilig. Det er så deilig. Jeg har seriøst brunt hår med en svær money piece. Det er det eneste. Hvis ikke, så alt er brunt. Og nå kan man ikke si noe annet, for det er brunt. Så nå er jeg en ekte TikTok-stjerne. Så jeg var hos Vella i Oslo, så det var ingen andre der enn meg og Laila. Og en Laila, Misha, meg og to andre til som jobbet der. Det var veldig fint det. Det var sykt deilig. Og Laila, altså fytti rakkeren for ei dame. Det var så koselig å prate med henne hele dagen. Og altså, vi var likere enn vi trodde egentlig. Eller det var i hvert fall ting å prate om. Som regel det når du heter Amalie, en skravlebøtte som seriøst ikke prater med noen. Nå ja, i disse tider. Så de jeg prater med får gjennomgå. Hei, jeg heter Amalie, jeg prater med. Hvertfall, jeg er sykt fornøyd. Altså, vi gjorde jo da, som sagt, vi beholdt moneypisen i håret mitt. Og så gjorde vi den litt breiere, som dere kanskje ser. Så den er litt tjukkere enn det jeg hadde. Og så tok vi håret og farget da brunt. Og så selvfølgelig satt vi inn extensions, for at, altså, det er ikke sånn at så fort du farger håret, så får du langt hår. Nei. Så jeg har tape-in extensions til de som måtte lure på det. I'm an extension freak! Jeg har blitt helt dilla på extensions. Det gjør jeg bare sjukt mye med mitt nordiske, ellers livløse hår. Jeg gleder meg til å ta sminka mi nå. Altså, jeg prøvde å liksom... Dere ser hvor patchy sminka mi er på nesa og oppover her. Altså, maske hele dag. Fitt rakker. Jeg tenker at jeg egentlig kommer innom i morgen, når jeg har litt mer energi, for nå er klokka, som sagt, den er seriøst snart 10 på kvelden, og jeg har ikke så mye energi, så hodet mitt er sjukt surrete. Så jeg får ikke med meg det jeg skal si av ting som er viktig. Men hvertfall en ting er det at jeg har linket det der filtret til Vella, hvor du kan sjekke hvordan hårfarge som passer deg. Det er linket i infoboksen hvis dere vil ha, eller hvis... faen, det øyet, altså at jeg har noe i øyet mitt. Hvis du har lyst til å prøve det i hvert fall, så er det linket i beskrivelsen. Og så tenker jeg egentlig vi ses i morgen, og da kan jeg også vise dere hva jeg fikk med meg hjem fra Vella. Hello, Megan, how are you? I hvert fall, vi snakkes i morgen, Jesus. Så, nå er det noen dager senere, og jeg har på en måte fått stylet, eller vasket det en gang, og stylet det litt sånn som jeg pleier å style det, så jeg har tatt en liten sånn blowdrop. Så, sånn her ser det ut hvertfall. Nå har jeg jo det bare rett ned, så liksom det blonde, og så har jeg det brune bak her. Og vi gjorde en sånn money piece som dere ser, som jeg elsker. Og så har jeg da brunt her oppe. Så nå har jeg basically brunt hår med sånne striper foran og i luggen. Men jeg tenkte at, jo, og hvis dere lurer på hvordan farge vi brukte på håret mitt, så vil det stå her. Jeg er ikke frisør, så jeg greier ikke å si det, men det står her. Fikk jeg litt greier da, med meg hjem. Jeg tenkte bare å vise det, hvis dere lurer på hva jeg bruker på håret mitt. Så det første her er en Color Motion Structure Mask fra Bella Professional. Og den her har jeg da fra før. Den her har jeg brukt i et år allerede. Og det her er egentlig bare en hårkur, eller hårmaske du tar i dusjen og vasker i, ja, dere vet. Med Vellaplex i seg, som er veldig bra for håret. Og så fikk jeg en, fordi jeg har brukt Lux-olja fra Vella veldig lenge. Men nå fikk jeg en ny, som er, den ser og lukter akkurat likt ut. Men det her er liksom fra System. Og det er varmebeskyttende Creatine Protection i den. Og SPF. Og det er ganske digg. Jeg elsker jo de, altså jeg elsker den luksolja generelt fra Vella. Og så fikk jeg to ting. Jeg har jo en hårspray fra Vella fra før i, altså det her Amy-serien. Og nå fikk jeg Mystify Me Strong, som er en hårspray for å holde på krøller og styling og alt sånt der. Og så fikk jeg en Glam Mist, som er en glansspray. Og det har jeg aldri eid før, og det synes jeg var ganske kult. Fordi nå har jeg jo brunt hår også, så... glansen i håret vil jo synes bedre enn jeg har da brunt hår. Og så fikk jeg også en Color Fresh Mask Golden Gloss. Tar i dusjen, og så skyller man det ut, og så får man gloss i hår, sikkert. Jeg har aldri brukt sånn her før, så det her må jeg strøke opp litt, men jeg gleder meg veldig mye til å teste alt det her. Ja, så det her er egentlig bare det her for denne videoen. Nå fikk dere se håret. Jeg er super fornøyd. Jeg elsker
elsker håret mitt. Altså, det ser ut som at, jeg vet ikke hva det ser ut som, men det er så ikke naturlig, og jeg liker det. Fordi det er liksom brunt med blont, og det er en kontrast, og også sånn med månedprisen er en kontrast, og jeg bare føler meg så fresh og kul. Dette var egentlig det for denne videoen. Jeg vil bare takke Bella for denne behandlingen og sånt der. Og så vil jeg også takke Laila fra Bella, som gjorde en fantastisk jobb. Altså, fittegrisen for en dame. Det var så koselig å chitchatte og ha det gøy, og du er dritflink. Wow. Dette fikk du til bra, for å si det sant. Så gleder jeg meg til å liksom style håret mer annerledes fremover, og liksom, jeg har så mye mer å leke med. Så da tenker jeg egentlig bare snakkes i min neste video. Hvis du likte videoen, husk å gi en thumbs up, og lik denne videoen, så snakkes vi.